Les quoi, là? OK. OK. T'as gagné 12 000. Ouais. OK. OK. Jeg heter Martinus. Jeg heter Markus. Og dette er vår historie. Vi hadde jo lyst til å være fotballspillere før, men det kunne vi ikke bli nå da, på grunn av liksom sangen. Og når vi begynte med sang, så følte vi liksom at dette var veldig gøy, så vi fortsatte med det. Og det ble mer og mer sang og sånn. Og så, nå er det liksom sang vi går for. Da. Vi holder jo konserter nesten hver helg, men hverdagene, de har vi på Trofors. Jeg driver med også å lage litt musikk på Mac, men nå har vi fått hjemmestudiet enda bedre. Nå skal jeg vise dere hvor mikrofonen er. For å liksom få bra lyd og sånt, så har vi gjemt den bak pleddene der. Her er mikrofonen. Vi har litt sånn setup her. For at det skal bli bra lyd ut her, for at det ikke skal bli så mye ekko og så videre. Grunnen til at vi har hjemmestudiet her er på grunn av at for eksempel produsenter kan komme hit, så vi slipper å liksom reise til Oslo hver gang. Fordi det er så himla langt for oss, og vi har skole og alt sånt der. Så kan det gjelde reise her, fordi det her er et ganske bra studio også, faktisk. Ok, bra, Emma. Kan jeg begynne alt på nytt? Alt var nesten feil. Ja. Vi tar ikke hele. Ja! Nei! Jeg har ikke lyst! Vi går jo faktisk på skole. Løpte og løpte. Det er feil bøying av verbet. Skal vi skrive nynorsk? Er du god i nynorsk? Om jeg er kong av nynorsk. Du har tatt meg. Er det sant? Du vil ha de, kanskje? Ja, vær så god. Skolen vår heter Grane barne- og ungdomsskole. Hei, jeg så ikke der, nei. Ok, velkommen til GBU-skolen. Her har vi metallsløyd B106. Her har vi skulptur og sånt. Og dette er liksom gangen alle sammen sitter hele tiden. Jeg tror vi går andre veien. Nå skal jeg gjøre det med en liten bri. Jeg skal prøve å spille pingpong samtidig. Så har vi også der vi startet. Så her spiser vi frokost. Fordi man kan ta seg frokost innpå der. Tusen takk for at dere så på denne liten school tour. See you later, alligator. Skole, det har jeg gått på siden jeg var 6. Det er sikkert alle. Ja, hva skal jeg si? Det er ikke akkurat det gøyeste vi gjør. Tre randar. Favorittfaget mitt, det er gym. Vi er veldig glad i klassen vår. Og de
kjente oss før alt startet og de har liksom fulgt oss hele veien. Velkommen til Trondheim. Utrolig moro at så mange hadde lyst til å være med. Dere kjenner gutta veldig godt. Og nå kommer dere til å se gutta fra en litt annen side enn vanligvis. Håper dere får en vanvittig bra dag. Jeg tror klassen synes det var litt rart å se oss skrive autografer og at vi hadde så masse fans. Da får ikke jeg lov, da. Jo! Ja, ok. De vil ikke bli sånn. Jeg begynner å bli litt redd. Det står folk rundt høyde. Ja! Han ser noe. Ja, vi gjør det. Ja, vi gjør det. Det er mye gøy at det så mange som har tatt tur på denne torg. Vi skal nå møte kveldens første artister. De har blitt tenåringer. De kommer fra Trondheim. Vi lever jo på en måte to liv. Den ene dagen så står vi foran masse hyllende fans. Og neste dag har vi matte. Det er ganske sprøtt. Nå skal vi ut på tur. Skal vi til Oslo og gjøre veldig mye kult fotoshoot. Vi har også blitt nominert til årets popgruppe på Spellemann. Det er skikkelig kult. Vi skal på Spellemann også. Drop the music like. Baby, drop it in. You know I'm with it. Baby, so loud. Baby, can you feel it? Just shake it, make it pop. Shake it, shake it, make it pop. Seriøst? Seriøst? Okay. Ja, det driter jeg. Nummer til tre priser. Årets nykommer, årets popgruppe, årets låt med elektrisk.
Det å være nominert til 3 priser, det var jo helt sykt. Velkommen til en helt ny vlogg. Vi skal på Spellemannprisen. Det kommer til å bli helt sykt. Det kommer til å bli helt rått. Markus sitter rett bak meg her. Jeg kler på meg. Ja, ikke sant? Jeg har noen spørsmål til dere. Nå kommer det til å være ganske mange kjendiser på Spellemann. Blant annet det. Hvem er det dere gleder dere mest til å møte? Vi har jo møtt Madcon før, og det blir veldig kult å møte igjen. Veldig hyggelig kar. Og så Kygo da. Men så skal dere opptre også. Det skal vi, sammen med mange dansere og sånn, så det blir veldig gøy. Så får dere følge med. Og så lover vi at det kommer til å bli råkult. Tenk at vi skal få spille med en kompis! Ja, jeg vet! Tenk å vinne en pris på Spellemann. Trine, Trine og Pia. Det går ikke med en klem. Og så sykt å se alle jenter i hylet etter dere. Nå er vi på Spellemann. Nå skal det filmes og sånn. Så ser vi alle de som er her. Velkommen til Oslo Spektrum og Spellemann 2015! Men vi skal over til noen som for sin første gang i sin karriere kan bli en del av Spellemanns statistikk, nemlig nykommerne. Selv om man ikke tror man skal vinne, så har man alltid et sånt lite håp inni seg. Man vet jo aldri, alt er jo mulig. Og vinneren er... Aurora! Midt under showet måtte vi gå for å gjøre oss klar til å fremføre elektrisk på scenen. Ja, men hvis at vi går og tenker på det, så blir det så trasig, ikke sant? Mm-hmm. Så vi må bare fokusere på at... ja, vi skal gjøre et bra show. Ja, og så... Det er bare Aurora, en seier opp til det der, liksom. Det er best jo at hun... Ja, hun er flink. For hun er jo, var jo veldig flink. Men... også Kygo på neste. Ja, vi kommer ikke til å vinne. Man vet aldri. Du er fantastisk! Har en sjans hvis jeg smiler mot det. Det å få lov til å opptre der var jo veldig spennende, fordi at når vi startet og bare begynte å gå innover mot scenen, så du alle de artisterne som bare syntes det var kult å se at vi var der. Carpe Diem tok frem han og sånn high five. Det var veldig kult. Du er elektrisk, du gir meg støt.
og Martinus for... Det var jo sånn som å være med på Melodi Grand Prix Junior igjen, fordi de roper jo opp navn som vinner en pris. Det var jo veldig spennende. Og vinneren er... Kygo! Jeg ble jo skuffet, men alle blir jo skuffet. Er det eget vi skal hen? Til Oslo. Ok, det som skjer i dag er at vi skal bli intervjuet NRK om Spellemann og sånt. Jeg er nettopp litt sminket. Baby, you're my golden star. Just a bit. Er det Spellemann nå? Fint. Hvilket er hovedkamera? Er det hovedkamera? Hei, og du ser på Spellemannprisen. Kygo var nettopp. Åh, han er så flink. Og vi skal snakke girls. Yes. Gratulerer med nominasjon. Tusen, tusen takk. Årets låt, girls. Yay. Hvordan kjennes det? Det kjennes veldig gøy. Veldig kult. Og vi føler jo at det er en seier bare det å være nominert. Det var... Hallo? Hei. Oi. Hallo. Vi kan ta bare en liten pause. Hei, Markus hyggelig. Hei, Markus hyggelig. Gratulerer med alt det her partiet siste året. Like så. Det var veldig godt. Skal jeg ikke bare... Jeg klarte å glemme den her. Jeg skal jo dele her ut om en uke. Oi! Jeg klarte å glemme den. Det hadde vært litt dumt da den lå igjen. Oi! Ja, det visste den. Jeg har fått begrunnelse og hele fra juryen, så jeg må... Det må du ha med. Det må jeg ha med. Det kan jeg ha. Nei, jeg har gjerne på det. Da kan jeg klare deg å holde en hemmelighet. Ja. Hvis jeg leser begrunnelsen, så kan jeg tippe hvem det er. Oi. Men da må ikke jeg si det til noen okay. før. Okay. Kom og sette deg ned. Jeg setter deg ned, jeg skal lese. For et år, 2016, har vært for årets Spellemann. Et år med utsolgte konserter, høye listeplasseringer og hyppige radiospillinger. Årets Spellemann fyller om en måned 30 år. Eller mer precis, 30 år til sammen. To gutter på snart 15 år. Gratulerer, Markus og Martinus. Dere to. Har vunnet årets Spellemann. Nei, what? Nei! Nei! Gratulerer! Oh my god! Hei! Gud! Nei, det er mulig! Det er helt utrolig. Tusen, tusen takk også til dere i juryen og alle sammen rundt Spellemann. Det er jo kult, da! Fytti, det var kaldt.
Det beste vi vet er å spille fotball. Fordi da tenker vi ikke på noe annet. Det er jo livet i Trofors som er vårt egentlige liv. Det andre er jo på en måte en jobb, men også en drømmejobb, da. Da har vi kommet inn på hotellet. De siste årene har vi bodd utrolig mye på hotellet. Jo, oi! Men å forlate hotellet, det er ikke alltid så lett.